Vi er nå over på en annen type speiling, speiling om et punkt. Vi skal fortsatt speile en hel figur. Jeg skal vise hvordan det kan gjøres. Vi tegner en firkant her borte. Ved å plassere noen punkter i koordinatsystemet. De her punktene her. Vi kaller det punktet for A. Det ligger da i -6,2. Vi kaller det punktet for B. Vi begynner med det merkene mine, beklager. Det skal bare stå av det. B ligger da i -2,2. C ligger i -3,5. Og D ligger i -5,5. Da tegner vi ferdig den firkanten der. Kanskje du husker navnet på den? Gi deg litt tid til å tenke deg om. Kommer du på det? Den der typen firkant kalles for et trapes. Den har to sider som er parallell, og to sider som ikke er parallell. Derfor kalles den for et trapes. Hvis det skulle ha vært et parallelogram, hadde punktet A der, eller punktet C der. Så at vi har fått to. Ja, så at siden var parvis parallell. Men denne figuren kalles da for et trapes. Jeg har bestemt meg for å speile denne figuren om et bestemt punkt, nemlig origo. Hvordan kan jeg få det til? Kan virke vanskelig, men det er ikke det. Det du gjør, det er rett og slett at du tar et og et punkt fra firkanten ABC, D, og trekker en linje fra det punktet gjennom speilingspunktet. Ja, det var ganske nøyaktig det der. Ok. Og så går vi bort litt. Sånn først. Rekker den ganske langt forbi speilingspunktet. Så hvis vi nå bruker passeren da til å finne ut hvor langt det er fra origo. Så passerspissen er i origo. Så måler jeg avstanden bort til A. Sånn. Så kan jeg bare snu passeren og merke av hvor punktet A-merket skal være. Det var litt unøyaktighet der, men det skal altså ligge her. Der skal A-merket være. Da er det punktet blitt speilet om origo. Så kan jeg gjøre det samme med B. Først linja, spelingslinja, så finner jeg avstand til B, så merker jeg hvor B skal være. Ser det litt unøyaktig etter det, men her er jeg ikke så flink å konstruere lenger som jeg var før. Det blir akkurat for B-merket. Og så skal vi gjøre det samme for D, nei, C først. Yngre, du kan nok få det her til mer nøyaktig enn det.
ser, så bruker jeg akkurat samme metoden. Måler hvor langt det er til C. Og setter punktet C her nede. Og til slutt så tar vi punktet D. Ser ut som de går gjennom samme linje som den linja fra B, så jeg bare stripler den linja der da. Den vil gå et stykke forbi her. Sånn. Og så finner vi avstand til punktet D og merker av punktet D her. Ser at jeg bommet litt på det når jeg har konstruert her. Men jeg har fått litt hjelp derfra. Det var da C-merket, og her er da D-merket. Så tegner vi opp linjestykkene som forbinder punktene i den nye firkanten som er speilet om origo. Ser at når du speiler om et punkt, så må du frem med passet. Kunne ha brukt linealen nå til det her, men jeg foretrekker å bruke passeren. Du kunne jo, ikke sant, du kunne ha målt her. Hvor langt er det? Ja, cirka 3 cm. Og 3 cm. Så det kunne du ha gjort med da, de andre punktene nå. Cirka 6, 6. Og så videre. Men passeren er bedre å bruke. Da ser du at det er markert hvor jeg har satt av de punktene med passeren. Som du ser så fikk vi en figur som har snudd seg på hodet samtidig som den har speilvendt seg. Det har vært litt unøyaktig med den linja her. Sånn kan man da speile om et punkt. Litt vanskeligere enn de andre forflytningene vi har holdt på med, men fullt mulig å få til. Etter det her så følger en oppgave med speiling om et punkt.